Helt nytt på Cartoon Network. Superkule superhelter. Vi prøver igjen. Møt Mike. Et helt vanlig barn med et magisk superhelt-tegneseriehefte. Han kjemper mot andre lesere ved å bringe heltene frem i virkeligheten. Helter med krefter som dansing, gråting og heltemot. Oppdag din indre superhelt med det helt nye showet Hero Inside. Kommer på Cartoon Network.